Hallo, Martina. Hallo. Hallo. Hei, gutti. Hei, Eken. Hallo, Rebecca. Hallo, Martina. Hei, Eken. Klarer du å sende deg som en klare? Ja. Skal jeg gå først? Ja. Det kommer litt guttjeier i veien da. Det kommer noen guttjeier i veien. Så går det litt sånn. Hallo! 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 Kunne du bli vaken litt? Hæ? Hva var du til vaken? Hallo! Hei, Martina! Hello! I got you!